jeg starte denne her vloggen, så hadde jeg bare tenkt til å vise dere en klokke fra Denny Wellington. Så denne her videoen er i samarbeid med Denny Wellington, så jeg skal bare snakke litt sånn kort enkelt om klokken jeg har mottatt. Jeg har samarbeidet med Daniel Wellington flere år tilbake og tidligere på min kanal, så først skal jeg bare si at det her er koden dere kan bruke, hvor dere får 15% på hele Daniel Wellington. Så den står her, mens jeg har brukt den her. Jeg tenkte å ta en liten unboxing av det jeg var innenfor. Så her er boksen, og her er klokka. Se på den. Jeg har jo mange klokker fra Denny Wellington, for det er den eneste klokka vi... Det er den eneste klokka jeg føler at fungerer, holder på batteritid, altså sitter behagelig, alt sånt der. Så det er derfor jeg har ingen andre klokker enn Denny Wellington klokken. Så klokka jeg bestilte ser slik ut. Det er en litt større klokke. Så slik sitter klokka. Sånn ser den ut. Stor og fin, og jeg liker at den var veldig stor, fordi jeg har bare små størrelser fra før. Og jeg liker veldig godt disse tøystrapsa, reimene da, fordi sitter mye bedre og mer komfortabel, synes jeg. Det er min personlige favoritt. Med den så fikk jeg også med en reim til, fordi ved alle kjøp så får du med en ekstra reim med en klokke. Så her er den. Så den andre reima jeg bestilte meg med er da en sånn brun leather, genuine leather, som er brun skinnreim, som jeg da kan bytte med den jeg har nå. Ja, det var egentlig det jeg ville si. Jeg er veldig fornøyd med klokkene til Daniel Wellington, som sagt. Så husk å bruke koden min, og husk at du får med en ekstra reim med hver klokke du kjøper, eller hvis du kjøper en klokke da, så får du med en ekstra reim. Ja, det var det jeg skulle si, så nå er det bare å kjøre i gang med vloggen. Hei og velkommen til en ny video på min kanal. Du er fra Kjørdalen til Oslo. Jo, da sa du at du kjørte en liten rød mugg, og så sa du andre, det er en Toyota Yaris. Nå skal vi til Oslo. Bli med. Da har vi ankommet NRK. Det som er et problem er at jeg har ikke ladet kamera i forveien, så det er veldig lite sånn. Men her er vi i hovedstaden. Det er stort for meg. Jeg har ikke sagt hvem jeg skal filme med en gang. Jeg skal filme med 4. etasje, og det er noe sånn paintball, ikke prøve ikke le greier. Nå går vi, og skal vi prøve å finne veien. Jeg er litt sånn på NRK, og det er litt sånn kul. Jeg føler meg litt sånn kjendis nå, aldri vært her. Stor dag! Jeg har på meg ull og flisettet mitt fra ikke noe annet enn alle. Håper jeg remper for skuddene jeg har kommet til å påføre meg i dag. Nå sitter vi her og venter på å få ting i gang. Da har lenge kaffe. Vi har ikke filmet på lenge nå, vi må forklare hva som har skjedd. Det som har skjedd er at vi har kommet inn, gått rundt hele NRK-bygget, og nå er vi her. Så vi gleder oss til å bli skutt på, holdt jeg på å si, du gleder deg til å bli skutt på en film på. Ja, jeg skal ikke sitte der og prøve å le, jeg skal bli skutt. Åh, ja, faen, du skal... Gøy! Gøy! Er du klar, Amalie? Bra, hoppa. Fy faen. Stylish. Det er sånn at du så ikke så dum ut. Hva er det da? Og her har jeg sett det der oppe. Så nå gleder vi oss. Ja, jeg er klar for å banke litt der. Klart! Det er denne veien. Jeg bare vil ha disse flaskene. Faen! Så jævlig vatt her. Jepsi pepsi, da er vi ferdig. Fått en litt mer sixpack etter dagens underholdning med 4. etasje. Så nå skal vi hjem. Tenker jeg at vi tar vloggen videre når jeg har kommet hjem. Sånn, da har jeg kommet meg hjem, og klokken er 5:17. Så det som skjer nå egentlig, er at jeg skal lade kamera, og så skal jeg etter hvert lage middag, så skal jeg på trening i kveld. Så prøve å få dere med på litt trening, men det er litt vanskelig når ingen kan filme meg. Så jeg skal prøve å få det til. Ja, forresten, jeg må jo rydde opp det helvete her. Ja. Så nå har klokka blitt 6:30, og det jeg har gjort er å betale alle regninger som jeg har latt ligge på benken litt for lenge. En ting jeg er helt redd på er å åpne disse regningene. Det er som at de regningene bare skriker til meg. Det her er mye penger å betale, ikke gjør det. Jeg er en person som blir veldig stresset over økonomi, tror jeg. Det er en utfordring å bo alene og greie seg selv. Jeg lærer as I speak. Jeg skal jo på trening 8:00, og nå er klokka 6:30. Jeg kan fortelle litt da hvis ikke jeg har fortalt så mye om det før, men hvis noen kommer til å lure på hva jeg trener, så er det CrossFit. Ja, når jeg
begynte, altså når CrossFit kom til der hvor jeg bodde før, hos mamma og pappa i Re, så kom det når jeg var, det kom i hvert fall når jeg gikk i 10. klasse, og da prøvde jeg det ut, skaffet meg medlemskap og holdt på der litt, og så slutta jeg en periode, så starta jeg igjen, og så slutta jeg en periode, og så starta jeg igjen, så jeg har liksom aldri vært noe flink til å holde en god treningsrytme egentlig, fordi det er alltid en eller annen sommer som kommer i veien, eller en ferie eller et eller annet skit. Nå i starten av januar så starta jeg på CrossFit Tønsberg, fordi jeg har jo flytta til Tønsberg for et år siden. Det er et år siden jeg flytta inn. Miljøet der er så fantastisk. Altså, det er som å begynne på et forbanna fotballag. Selv om jeg ikke liker fotball, la oss si et turnlag da. Og trenerne er så flinke og snille. Altså, så jeg anbefaler virkelig CrossFit generelt å trene på hvis du hater treningsstudier sånn som meg. Får litt sånn pusseproblemer når du går inn der og kjenner at åh, her var det mange folk, jeg har ikke lyst til å prestere her i dag. Spesielt komme inn på et treningssenter, og så må du legge opp økta di selv. Du må pushe deg selv, det er bare deg der, med mindre du har med noen. Liker det ikke, og så kommer du til barn og skal løfte noen vekter, og så står det bare de hønkene i singlet der, og bare sånn, uff. Og du tenker, her har ikke jeg noe å gjøre. Så jeg har alltid vært veldig fan av CrossFit, fordi du følger på en måte med en personlig trener da. Hver trening har en trener som forklarer hva du skal gjøre, kommer bort, viser hvis du gjør feil. Og så har du et helt lag som heier på hverandre. Og det er gøy, det er kjempegøy. Man lærer masse nytt, man bygger muskler. Og det er jo en helkroppstrening som betyr mye utholdenhet, sirkeltrening, styrke, med vekt. Nå er det da mars, og jeg har gått der nå fast fra januar til mars. Hver uke, har ikke mistet en uke, så det er I'm so proud of myself. Jeg trener for å få en bedre psyke, rett og slett. Det er egentlig hovedgrunnen til at jeg gjør det, pluss at å se resultater kommer veldig fint med. At man ser at man har bygd muskler, har litt markert mage, fått litt mer markerte muskler. Altså, jeg elsker det, og føler at man blir sterkere, mer energi, overskudd. Altså, jeg trente jo ikke siden russetiden. Så jeg tenkte egentlig å spise litt pasta eller et eller annet rester jeg har fra middagen, og så skal jeg dra på trening om snart en time. Nå er jeg klar for trening. Tenkte å vise dere treningsoutfitten. Toppen her er fra Gymshark. Det er en sånn cropped longsleeve. Jeg er egentlig ikke så glad i at den er cropped, men sånn for det være. Og tightsen er også fra Gymshark. Veldig glad i den. Veldig fin. Nå skal jeg bare kjøre bort på CrossFitten, og så skal jeg se om det går an å få filmet litt. Hvis ikke så, jeg må liksom respektere de som også er der. Og hvis ikke de vil bli filmet, så går det ikke. Let's go! Came along.
startet på 1 minutt siden. I gata. Altså, nå er jeg så sliten, men det var så deilig. Og jeg har begynt å sette meg et mål om å trene 4 ganger i uka nå. Så det er altså mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Kanskje fredag hvis jeg gidder. Og så har jeg liksom pause i helgen da. Og dette er det vi gjør her i dag. Har du lyst til bare... Sånn, da har jeg fått dusja. Jeg har... Oi, for et drev og lys. Hva? Jeg driter i det lyset her akkurat nå. Det får bare være sånn. I'm not a professional YouTuber, okay? It might seem like that, but... It's not the truth. Det var jævlig dårlig, Inger. Nå så har jeg da dusjet og smørt meg inn med fuktighet og ikke vasket håret, fordi det vasket jeg i går, så det er still soft. Jeg hadde tenkt å se Paradise og begynne å redigere den vloggen her, fordi jeg gleder meg så sykt å redigere treningsdelen. Fy, det tok mye mot for å ta med kamera på trening i dag, altså. Det skal jeg bare si deg. Så jeg håper hvertfall at dere likte denne vloggen og videoen, og hvis dere vil ha flere vlogger, alt sånt her, husk å gi en vent dem, så hvis du likte den, og hvis du vil være med Olsenbanen, så må du huske å abonnere og skru på bjella. Da er du med i Olsenmannen. Det er gjengen vår. Ha det.